Nå har det vært så mange fine, flotte, milde vinterdager i mars og april, så vi bestemte oss for å bruke disse varme dagene til noe positivt. En tur på tvers av Østmarka fra østsida, Rælingen, over til Rustadsida, og da gjennom naturreservatet. Vi bråpakka sekkene og kløven vi med alt vi trengte av utstyr og forberedte lagde mat. Og så fikk vi noen snille koner til å kjøre oss rundt fra skisida der hvor vi bor, over til Myrdammen på Rælingsida, og så var vi klare til å gå innover. Nei, jeg har egen. Filmer du da? Ganske lett gått i starten på den turen. Det er tydelig sti. Men etter hvert som du... Det tar ikke så lang tid før du kommer inn i naturreservatet. Og der begynner moroa med trær på kryss og tvers og stier som ble borte. Så det ble en ganske strapasiøs tur, men det var jo første dagen, så det var jo null problem. Men vi kjente det ganske bra i beina alle sammen når vi endelig kom fram til leiren. Men det skulle ta noen timer. Så vi spiste ikke middag før klokka var nærmere 11 den første kvelden. Vi kom omsider fram til det første stedet vi skulle slå opp teltene, det var Tappebergvann, som ligger midt inne i naturreservatet. Utrolig flott område. Det var tre andre leirer der, og to av dem hadde full fyr på bålet når vi kom. Vi fant oss en egen odde og innrettet oss bra der. Og vi ville også komme til å få soloppgangen gjennom trekronene, og det gledet vi oss til. Men først skal vi ha en fin kveld med litt kos og god mat. Vil du ha doble? Vil du ha doble siste? Ta med det full, da. Plasser rundt her. Ja, men jeg håper vi kan være til stille ut også. Ja, men det er jo fortsatt et naturgreie, da. Ja, sånn det.
Nå er vi midt imellom Tonevann og Skålsjøen. Her var det utrolig stille og flott. Ikke så mye folk her. Og opp og ned, som det er mye her. Det er planen å gå fram til Skålsjøen og følge vestbredden av den. Til midt på omtrent, før vi tar til venstre mot... Er det Svarttjern, eller Svartkulp, det vannet heter. Og så får vi se om vi finner en plass enten ved Skålsjøen eller Svarttjern, Svartkulp. Eller om vi går enda lenger mot Elvåga i dag. Det får vi se hva vi gjør. Da blir det en ny flott dag, ser det ut til, her ved Svartkulp. Det er vindstille, sola varmer allerede tidlig på morgenen. Og vi planlegger ruta hjemover, som går via Skytten, og så tar vi skogsbilveien hjemover, tenker jeg, hjem til Rustadsaga og gamle tomter der vi er vokst opp, Ronny og jeg. Men før det så skal vi ha en god frokost, og er vi heldige så kanskje vi får litt underholdning på morgenen også. Nei, så satt opp i et tre. Men så ramlet kattene, og hvor sov vi kattene? Nei, så satt opp i et tre.
Så vi går fra plassen på Svartkulp opp til den blåmerka, flyktningeruta. Så følger vi flyktningeruta oppover her. Nå går vi litt på grusvei. Så krysser vi høyspenten, og så går vi til Skråbakkhølet. Og så går vi over Purkemyrene, og så skal vi komme ned på Nordre Skytten. Så skal vi ta pause der. En god lang pause, før vi går videre i dag. Etappen da, fra Skytten, Elvåga, og hjem til Rustasaga og Skullerud skole, der vi skulle bli hentet. Så var vi inne mange steder som vi kjenner godt igjen fra gamle dager. Noen av dem er 43 år siden jeg var på, faktisk, så det begynner å bli noen år siden. Det var deilig å komme fram til Skullerud skole, parkeringen der, der vi skulle bli hentet. Så her ligger vi og venter på transporten. Og kan vel ikke gjøre annet enn å tenke på hvor fin tur vi har vært på nå. Det er en skikkelig fin opplevelse. Og vi gleder oss allerede til neste tur.